Markus, det er helt innspurten før sesongstart her, men på lørdag så skal du noe annet fortelle. Hva er du og noen av kompisene dine skal? Nei, da skal vi ha noen pauserunderholdning i Larvik, nei, Byåsen Larvik-kampen, og det gleder vi oss veldig til. Jeg gleder meg også til å se den kampen, for jeg tror det skal bli tøft og spennende. Du har da litt forgreninger inn i håndball, når du forteller oss om det. Ja, jeg har spilt ett eller to år så spilte jeg håndball for Byåsen, og det er en fantastisk idrett, og jeg synes det er utrolig artig. Men når jeg klarte å komme så langt med fotballen, så hadde jeg nødt til å ta et valg, og da ble det fotballen. Men hvis jeg hadde kunnet, så kunne jeg fortsatt å spille håndball, for det synes jeg er veldig artig. Så jeg prøver å følge med litt i og med at hele familien min er i det miljøet, og søstra min spiller på Byåsen, og mora mi jobber her også, og da må jeg følge med litt. Så du er på en del kamper, det er ikke sånn at du er på noen sånn pliktoppdrag her på lørdag? Nei. Jeg er uansett kommet til å ha vært på den kampen, og jeg bruker å få med meg de fleste kampene, og synes det er faktisk veldig artig å se på. Men de møter et lag de har slitt veldig med. Det skal jo bli tøft på lørdag nå, kanskje, eller? Ja, jeg tror det blir tøft. Larvik er jo det desidert beste laget, men det har vært brukt å ha vært jevnt mellom dem før, og jeg håper det kan bli det igjen. Jeg synes det er artigere å se sånne kamper enn å se kamper der Byåsen og Larvik vinner med 20 mål og sånt, så jeg gleder meg veldig.